Jeg tror soppsesongen 2024 kommer til å levere som bare juling. Hei og velkommen til Sopperiket. I dag jeg jo da selvfølgelig ute og trasker igjen. Nå jeg inne i... midt inne i skauen her. Det sånn det kan være noe her altså. Jeg trenger jo ikke bare å gå i disse flotte parkene for å finne... for å finne noe spennende. Selv om vi ganske tidlig på sesongen. Så vi må se hva vi finner her. Det har jo blitt noen... Det har jo blitt noen funn nå på våren og forsommeren. Så forhåpentligvis så også i dag. Vi får se. Det første jeg gjorde var å dra opp i skogen for å se om den svoveltjuka som jeg fant forleden, om det hadde vokst litt mer på den. Det hadde det ikke. Her var det en ung og fin en som holdt på å komme ut, men den står jo på stedet hvil da. Jeg har ikke lyst til å vokse noe mer. Jeg hadde jo da tenkt å plukke litt mer av den for å... ja, for å spise litt mer, rett og slett. Det var veldig, veldig godt, og jeg fikk jo da ingen reaksjoner av den. Som mange da kan få. Eller noen kan få noen reaksjoner av... av svoveltjuke. Eller chicken of the woods, som det heter på engelsk. Jeg synes dette var en helt nydelig matsopp, ja. Som jeg hadde tenkt å plukke mer av. Men den her var det ikke så mye å hente på. Fordi det er jo gjerne de yngre og friskere delene av den man skal spise. Så, vi får se om vi finner en annen i stedet for. Disse her er nok ferdig for sesongen. Hadde ikke lyst til å vokse så mye mer. Med mindre det er noen andre som har vært og skjært noen biter av den, da. Her igjen, altså. Kantarell begynner å dukke opp. De er selvfølgelig alt for små enda til å... til å... bli et måltid. Selv om jeg ser at diskusjonen raser jo på Facebook-gruppene, om man bør plukke disse små eller ikke. Det er jo noen som ikke klarer å vente, da, selvfølgelig på årets første kantarell-smak. Og til de som plukker disse små knoppene her. Helt greit. Det er mange som sier at nei, ikke plukk de. La de få vokse seg ut. Ja, ok. Det gjør vel folk strengt tatt sånn som de vil med. Uansett, jeg blir nok ikke til å ta med meg det her, men det er bare gøy å se at det kommer opp her også. Og rett ved siden av her. Da har vi ganske mange små av disse barnålsoppene. De kommer liksom litt overalt. Det er ganske mye av de her på skogbunnen da. Disse veldig, veldig små lyse soppene med mørk stilk som vokser da ut av en enkelt barnål. Ja, altså såkalte barnålsopper. Godt å se at ting begynner å spire og gro her også. Her nede har vi en morsom liten sak som jeg ikke har finnet tidligere i år. Det er da den her. Og vi ser ganske lang stilk. Den er litt sånn hul inni. Skivene er litt sånn beigebrune. Antydning til rosa. Veldig frie skiver. Her kan man ta av stilken, egentlig. Uten å forstyrre skivene. For du ser at det er en sånn ring rundt stilken der. Så skivene går, stopper et par millimeter før. Og dette er jo da en rødsporesopp. De har jo ofte dette utseendet, pluss at de har da sånne rødrosa sporepulver, som da denne ser ut som den har. Og dette er nok det som kalles for en jonsokrødspore. Rødsporer, altså entoloma-slekten. Det er jo da sopper som vi har ganske mange av i Norge. Det er vel 150-60-170 arter vi har av rødsporer. Og de kan jo se litt forskjellige ut, men de fleste har jo da disse frie skivene. Noen har også nedløpende skiver. Og jeg har finnet en annen rødspore tidligere i år. Det var da en vårrødspore. Nå er det da denne jonsokrødsporen. Og ingen rødsporer er ansett som noen matsopper i Norge, og noen er svagt giftige. Da spesielt da giftrødspore.
Og felles for alle rødsporer at de har dette rødrosa sporepulveret. Så for å være helt sikker da, så skal man jo da ta en spore, en sporepulverprøve. Altså at man tar med seg soppen hjem, og så tar man og tar av stilken, og så legger man soppen med skivene ned på et ark, eller et gråpapir, eller aluminiumsfolie. Og så kommer man og sjekker morgenen etter, så da ser du at sporene har falt, og da kan man se fargen på de litt bedre. Så dette var jo ganske kult å finne, en jonsokkerød spore. Da har vi funnet en til av disse jonsokkerød sporene. Denne var litt større, så her kan du bedre se skivefargen på de. Du ser at de begynner å gå... Fra å være lyse, så er de mer rosa. Altså, de begynner å bli mer rosa. For det er jo det sporer gjør. De farger skivene etter hvert som soppen blir eldre. Men nå er det ikke det sagt at alle sopper som har rødrosa sporepulver er rødsporer. Hohoi! En av målene for denne turen var jo å prøve å finne kremler i skogen også. For tidligere i år har vi bare finnet i parker og litt sånne ting. Men her står de da. Og dette er grønnkremler. Og grønnkremlene, de er jo grønne som dere ser. Det er jo faktisk en av de absolutt beste på, som matsopp. Og vi har vel flere arter grønne kremler, og alle er jo gode og spiselige. Helt hvite skiver, helt hvitt stilk. At det er en kremle, det ser vi, og det kjenner vi også. Fordi de kremlene, de har jo da sprøtt soppkjøtt, så du kan bare rive de av sånn. Og de kan jo bare ta fra hverandre sånn type fetaost. Grønnkremlene kan ofte bli litt sånn brunflekka i skivene og på stilk og sånn. Altså det hvite på soppen kan jo ofte bli litt sånn brunflekka. Men det gjør ikke noe. Kjempefint altså. Her er en som har stått litt lenge. Eller, det er ikke sikkert den har stått så lenge, men kremlene, de blir jo angrepet av fluer og snegler og mark og alt mulig rart, det med en gang de kommer opp av bakken. Og gjerne før det også. Og det er mange, mange små som holder på å komme opp her. Og selv om den her ikke har levd så veldig lenge, så har den allerede begynt å bli spist på. Her også. Går det noen grønnkremler. Utrolig flott. Det er veldig, veldig synd at jeg ikke har med kurv i dag. For det her er faktisk sopper jeg synes er veldig, veldig gode å spise. Og kremlene, de har ikke den der klassiske soppkonsistensen når de blir tilberedt. De har en litt mer sånn sprøere og flottere konsistens. Og det er jo ganske mange som ikke liker den der klassiske soppkonsistensen, det der sleipe, slimete, trælete. Men kremler og risker har sprøtt soppkjøtt, så de er jo da litt sånn ansett som en litt bedre konsistens å spise da. Men igjen, kremler er jo ikke nybegynnersopper. Men når man blir litt mer dreven, så kan man begynne å plukke kremler. Det er kjempegodt. Her igjen altså. Og jeg ser det kommer opp nye grønnkremler litt sånn litt overalt her. Så jeg finner et fint lite område for de. Utrolig gøy. Dette var ikke den kremla jeg regnet med å finne aller først i skogen. Men grønnkremlene kom jo ganske tidlig de også. Og så har du en av disse grønne kremlene som kommer veldig sent på sesongen. Så grønnkremle, den kan man egentlig sanke hele soppsesongen. Fra da tydeligvis juni som vi er i nå, til ute i oktober. Her på denne trestubben så har vi funnet disse. Dette er jo da en type lutette. Kalles for en olivenbrun lutette. Altså en hettesopp, Mycena. Som er det latinske navnet på denne slekten. Du ser denne olivenbrune fargen. Sånne gråhvite skiver. Og... Hvis du ser akkurat helt i basis på den der, så ser du at den er sånn dunete. Nesten sånn småhåret. Akkurat i basis der. Det hvite ved fingeren min. Dette er også da ganske vanlig for disse. Olivenbrun lutette. Ganske,
ganske vanlig sopp å finne. Den vokser da stort sett på sånne råtne trestubber og litt sånne ting. Her bak det en stor hvit snegl også. Jeg har vel muligens snakket om denne tidligere. Det har jo blitt noen arter på våren og forsommeren. Så beklager hvis det blir litt... Hvis det blir litt repetering av enkelte sopper. Jeg kan ikke huske alle soppene jeg har plukket. Det litt vanskelig. Men jeg prøver jo da selvfølgelig å finne noe nytt og spennende for hver eneste video, og ikke bare gå og repetere meg selv. Men det kan bli litt vanskelig noen ganger, spesielt når man finner ganske mye rart. Har jeg snakket om denne før? Vet ikke. Og jeg håper ikke det gjør noen ting. At jeg repeterer noen sopper jeg har funnet fra andre turer. Så har jeg også et annet spørsmål. Og det er jo ofte når jeg snakker om de soppene jeg finner, så blir det ganske sånn fort og gærlig. Altså, jeg snakker om den kanskje et minutt. De vanligste kjennetegnene, om jeg spiser eller ikke. Litt sånne ting. Og da blir jo spørsmålet, skal jeg fortsette med det? Eller vil dere at jeg skal heller filme færre sopper, men snakke mer om de? Eller skal jeg filme flere sopper og snakke kortere om de? Altså, det er bare vanlig basic ting. Der er jeg litt sånn usikker egentlig på hva allmennheten ønsker. Litt relatert til det jeg sa i sted, om at man kan ta sporepulverprøver, eller sporeprøver av sopper, ved å legge de på legge sopphattene på et ark eller litt noe sånne ting. Her har faktisk soppen gjort det for oss. Her har jeg funnet det som da er noen beske svovelsopper. Den har jeg filmet før, så jeg skal ikke snakke alt for mye om den. Den ene soppen har ligget litt oppå den andre. Og da har sporene drysset ned på den soppen som lå nederst. Og her ser man da at den har mørkt sporepulver. Som er vel da sikkert noe sånn gråsvart. Og det, er jo, det stemmer jo det med svovelsopper. Vi har jo da svart sporepulver. Denne var utrolig flott da. Det har jo akkurat regnet litt, så nå glinser den jo. Dette er en lakkjuke. Og ordet lakkjuke har den vel da kanskje fått, fordi den er jo veldig, da, sånn veldig skinnende i fargen. Veldig sånn fint rød. Som regel så er den litt mørkere rød enn det her. Så dette er nå da kanskje et ganske ungt eksemplar av da en lakkjuke. I utlandet så kalles denne her for reishi. Og i Kina så kalles det for lingshi. Dette er en av de aller mest ettertraktede soppene i hele verden. Grunnet at den brukes som naturmedisin. Og skal jo da hjelpe mot ganske mye. Altså, som tjuker generelt, eller veldig mange av disse helsebringende tjukene, de har jo veldig, veldig høyt innhold av antioksidanter, og de kan virke veldig anti-inflammatoriske. Så de har veldig, veldig mange gode funksjoner på helsen din. Og reishi er jo kanskje av de absolutt beste. Det og lion's mane og ja, diverse andre. Chaga også kan vi dra med i den samme regla der. Den er det ikke så veldig ofte at jeg finner. Men jeg fant den 4-5 ganger i fjor. Og nå er den altså her igjen altså. I år. Og dette er et veldig ungt og fint eksemplar. Og det man gjør da med disse her, er at man tar dem med seg hjem, og så tørker man dem. Og så maler man dem opp til et fint, fint pulver. Som man da lager te av. Det er jo måten å innta disse helsetjukene på. Men igjen, reishi, eller lingshi, eller lakkjuk om du vil. Utrolig kult funn. Da har vi enda et nytt bekjentskap for året. Og det er da den her. Denne flotte saken her. Det kalles for en oliventopphatt. Veldig sånne skittenrosa skiver. Det er veldig sånn slimete og sleip. Det er vel kanskje fordi det akkurat har regnet. Men denne soppgruppen altså, topphatter. De har jo fått navnet sitt på at de har en liten pukkel akkurat der. Altså, de har en liten spiss midt på hatten.
Og det vel funnet 6 arter innenfor topphattslekten I Norge. Dette altså en oliventopphatt, og det jo mye på grunn av fargen da, som veldig olivenfarga. Disse har ganske lang stilk, rødrosa sporepulver og sånne skittenrosa skiver. Og den her da funnet I ganske kalkrik barskog nede I mosen. Det vokser noen til her. Om dette mat eller ikke, det skal jeg ikke uttale noe om. Det vet jeg ikke. Jeg tror ikke det det. Men ikke sant? Igjen da, det jo ganske mye som går som ikke matsopp. Som fortsatt spiselig, men... kan godt hende at den har en objektivt vond smak eller et eller annet. Jeg vet ikke, angående den her. Dette ikke en veldig, veldig vanlig sopp å finne. Så da den kanskje ikke klassifisert engang. Men jeg legger over noe tekst her, så hvis jeg får greie på dette. Uansett, oliventopphatt. Veldig, veldig morsomt bekjentskap for året. Du kjenner igjen topphatter på den der spissen da. På hatten der. Veldig sånn konisk spiss. De greiene der, det blir ikke lett å få I fokus. Men dere ser at det bitte, bitte, bitte små sopper. Det ser ut som de står på stylter. Veldig, veldig tynn mørk stilk. Og en hatt. Dette her nok en type seigsopp. Og seigsopper, der kan jo hele soppen bare tørke inn de, og så kan de livne opp igjen når det blir litt mer fuktig I været. Her det noen myrklokkehatter også. Står ved siden av. Uansett, dette tror jeg kanskje kan være en lyngseigsopp, eller en eller annen seigsopp. For de ser jo ofte sånn ut. Tynn mørk stilk, lysere hatt, og som sagt, veldig tynn og veldig lang stilk I forhold til hvordan hele soppen Her begynner jo faktisk kantarellen begynner å nærme seg plukkestørrelse på de her nå. Det ikke så alt for langt unna. Jeg har plukket kantareller adskillig mindre enn det her før. Nå var disse her litt ødelagte da. Nå var de største jeg fant. Her nede også. Ja, vi tar opp og ser på. Det var 2 stykker det, ja. Ja. Disse her kan man fint plukke og ta med seg hjem og spise. Den ikke helt fullvoksen enda. Den skal jo velve seg litt mer ut enn det her, men... Når den begynner å se sånn ut, da kan man gjerne plukke den, altså. Og hvis man går I et felt med mye stor kantarell, så tar man med seg de her også. Så hvorfor ikke bare gjøre det med en gang, når disse de største? Veldig, veldig moro å se. Jeg tror I soppsesongen 2024 kommer til å levere som bare juling. Dette tyder jo veldig godt. Her sitter jeg faktisk fast. Altså ikke fysisk, men jeg finner faktisk ikke helt ut hva dette kan være. Ganske stor sopp, det en slørsopp, det slørester på stilken. Den har litt sånn klumpfot, så jeg tenkte jo det klumpslørsopp med en gang. Men den vokser jo om høsten og har litt sånn blålilla skiver. Spesielt på de unge. Det kanskje det aneste rosa-fiolett her, men jeg tror nok ikke det den. Så... Jeg har da tatt noen bilder av dette og lagt ut på noen soppgrupper, så får jeg håpe noen slørsoppeksperter klarer å hjelpe meg med det her. Tenkte også på kransslørsopp, men den har ikke de der mønstrene på stilken som de har. Så her jeg faktisk... Det jo disse gule store slørsoppene, det jo flere av de. Akkurat hvem av de det kan være, litt usikker, faktisk. Så... Jeg kommer tilbake, om ikke så alt for lenge. Når jeg forhåpentligvis har fått svar fra noen som kjenner disse soppene litt bedre enn meg. Og forteller hva dette da kan være. Men igjen, det en slørsopp, og igjen, det jo veldig, veldig tidlig for slørsopper. Så det her synes jeg jo var sinnssykt kult. Bortsett fra de der... Sløresoppene vi fant ved Torp Bruk sammen med annen eksperten, så dette de første sløresoppene jeg finner I år.
Og det er milepæl det, altså. Jeg kunne jo da selvsagt ikke gi opp å finne ut hva dette var, så jeg sendte av gårde en e-post til en av Norges fremste eksperter på sløysopper, Tor-Erik Brandrud, og jeg fikk svar fra han som mente at dette nok var en lys variant av en lærsløysopp, og det slår jeg meg fint i ro med. Etter å ha sjekket litt rundt på artsobservasjoner, så slår vi faktisk rekorden for tidligste funn av denne soppen med 14 dager. Ikke verst. Der vi sted fant jonsokkrødsporet, rimelig sikker på. Så har vi nå funnet enda en rød spore. Denne var litt gøyal. Her kan du tydelig se at den har rosa skiver, grunnen til røde sporepulveret, som holder på å farge soppen. Denne har litt mer sånn stripete stilk, og en litt lysere stilk. Så dette regner jeg med er det som kalles for en stjernesporet rødspore. Som er da en annen art i rødsporeslekten, altså Entoloma. Denne var ganske morsom å finne. Aldri finnet denne så tidlig før heller. Det er utrolig gøy å finne ganske mye forskjellig nå oppe i skogen. Men igjen altså. Rødsporene farger skivene rosa etter hvert. Men ja, en annen ting da. Det kan jo være en eller annen atypisk jonsokkerødspore eller en annen enn også. Det er man jo ikke helt sikker på før man har mikroskopert disse her. Og mikroskopet, det glemte jeg i andre jakka, så der, når man er oppe i skogen, så kan det være vanskelig å identifisere disse 100%. Så ha litt forståelse for det. Men av det jeg kan se her, så er dette en stjernespore, et rødspore. Disse tagersoppene, de som vi fant i forrige video også, der kan man se tydelige radiærstriper i hatten. De finner jeg jo nå overalt. Og denne soppen, tagersopp, den har jeg tidligere gitt hedersbetegnelsen tidenes kjedeligste sopp på. Uvisst av hvilken grunn. Store skiver. Men det er jo fordi, ikke sant? Den lurer deg alltid til å tro at den er noe mer spennende enn det den er, så derfor liker jeg den ikke. Det er kanskje litt flåsete sagt. Men alltid når jeg ser disse, som kan bli ganske store også, så tenker jeg, wow, her er noe spennende. Og så ser jeg på den, og så ser jeg at, nah, det er jo bare en tagersopp. Så det er jo da litt av grunnen til at jeg har gitt denne den betegnelsen. Det er en sånn luresopp. Nesten. Jeg tror jo alltid jeg finner noe spennende og så, ja, det var bare en tagesopp. Ja, ja. Men igjen, ingen matsopp. Jeg er ikke brukende så mye. Jeg er ganske pen å se på da. Det er den jo. Og kommer ganske tidlig på sesongen. Når man er sultefora på å finne masse spennende ute i skogen da, selvfølgelig. Her har vi vel det som er en flathatt. Det er en strenge flathatt. Og her kan du veldig tydelig se disse vakre kremgule skivene den har. Det ser kanskje litt mer oransje ut her, men altså det er kameraet mitt og fargegjengivelse er ikke helt perfekt. Litt sånn mørk hatt og sånn, sånn hvit stripe nesten akkurat i hattekanten. Den er litt lysere. Typisk da for en strenge flathatt. Og flathattene, vi har flere arter av de i Norge. Ingen av de er matsopper, ingen av de er spesielt giftige heller. Og de, flere av de dukker jo opp ganske tidlig på sesongen, sånn som nå. Og strenge flathatt og blek flathatt har jeg jo sett ganske mye av. Men her fant jeg et eksemplar av den, der du veldig, veldig tydelig kan se den nydelige fargen på skivene da. Disse var jo litt flotte. De som vokser på den der bjørkestubben her. Sånn ser den ut under. Og ovenfor. Dette er da en sinobertjuke. Og sinobertjuke, det er en veldig rød-oransje tjuke. Og ganske myk faktisk. Det kjennes ut som å ta på en svamp. Så det er jo, den holder ganske godt på vannet den her. Du klemmer i den så kommer det vann ut. Hvis ikke denne har blitt brukt til å farge garn med i tidligere tider, og blant entusiaster i dag, så overrasker det meg sterkt, fordi dette er en veldig signalfarget sopp.
Utrolig flott farge. Spesielt under da. Jeg tror jeg har tatt litt i porene på den. Så ser du jo, se på den fargen. Veldig, veldig flott sak. Jeg har ikke hørt om noen som bruker den her sånn som disse helsetjukene, sånn som te og med noen helsefordeler. Det tror jeg ikke. Og denne ser man på med fotoapparat. Fy flate, den fargen nydelig. Dette jo da en sopp som danner hvitråte i trærne. Og det treet her har jo velta, så det jo en død. Et dødt bjørketre det her. Som da disse med på å bryte ned. Her nede har vi en flott liten sak. Den lille greia der, som vokser på denne lille kjeppen. Dette en navlesopp, kalles det. Og jeg regner med at dette en torvnavlesopp. Og dette en liten slekt med sopper, altså navlesopper. Litt sånn svagt traktformede, nedløpende skiver. Den her har ganske store skiver i forhold til soppen da. Store og fjernstilte. Utrolig vakker liten sak. Den vokste da på denne kjeppen. Dette ikke noe uvanlig sopp altså. Dette en ganske vanlig sopp å finne. Uansett, dette jo ikke noe matsopp. Det jo ingen navlesopper som det. Og generelt ganske fin å se på den her. Denne litt skjøre saken her, med disse gulbeige skivene, litt sånn skittengul i hatten, og lysstilk, ganske lang. Dette vil jeg da tro at en halmsopp. Halmsoppene de pleier å være litt gulere enn det her, men det her ser ut som et litt eldre eksemplar, og litt utvasket. Men alt annet stemmer jo med halmsopp, så da lander vi vel på det. Halmsoppen det jo en, ja, en liten sopp som vokser, vokser på sånne råttende gress og høy og sånn. Der har vært halmsopp. Så ja, det ikke sånn alt for mye å si om den her egentlig. Artig lite funn. Og nå tidlig på sesongen så det jo ikke sånn at jeg går og snubler over nye spennende sopper hele tiden, hvor enn jeg snur meg. Det kommer senere. Så nå får jeg nesten ta til takke med det jeg finner, fordi det som sagt, det litt langt mellom funnene av og til. Det kan det bli. Igjen, denne lille halmsoppen. Det var ganske artig å finne. Som sagt, de pleier å være gulere i hatten enn det her. Men jeg kommer ikke på noe annet det kan være, så får bare lande der. Skivene stemmer jo ganske bra. Og formen og størrelsen og alt sammen. Da fant de jo selvfølgelig en halmsopp til. 4 meter unna. Og her kan du se at her det noe gulfarge som henger inn i hatten. Her kan du se det. Her det litt gulfarge som er igjen i hatten. Jeg har litt utvasket den her også. Pleier å være gul over hele. Bortsett fra helt ut i kanten kanskje. Men gulere mot midten. Og nå det jo ikke noe tvil lenger i hvert fall. En halmsopp. Et lite gulskjær i stilken også. Og de samme skivene som på den forrige vi fant. Her har vi nå gått oss på enda en rørsopp. Det litt gøy alt. Det jo da den her. Så var litt oppspist i hatten da. Men dette jo en pepperrørsopp. Og pepperrørsoppen litt morsom. Den har jo fått status som spiselig i år. Tidligere så gikk jo den som ikke matsopp, men nå går den som spiselig altså. Og den nok litt sterk på smak. Altså den heter jo tross alt pepperrørsopp. Og man har jo alltid sagt at dette jo en sopp som kjempegod og kjempegod å lage krydder av. Altså du tar den med hjem og tørker den og maler den og lager krydder av den. Sånn, da får du en litt sånn spicy soppsmak på den. Den pepperrørsoppen er en litt sånn anonym rørsopp kan du si.
Det liksom sånn ensfarget I den lysebrune stilen her. Ganske store poreåpninger. Og litt artig, det at hvis du knekker av stilken, så kan du høre et lite knepp av og til. Som jeg får til deg. Der, hørte du kanskje det? Og så den gul inni stilken. Og dette da en matsopp. Og, men det jo ikke rådet at du kan... At du skal... spise så alt for mye av den, da. Det jo kunne... For å sette... Sette litt smak regner med. Hvis du spiser veldig mye av den her, så kan du fortsatt få litt uveldig magen, kan det bli. Så her var den altså, pepperrøysopper. Første gangen jeg finner den I år. Det var jo litt gøyalt. Ved siden av her så vokser noe som litt artig. Det jo ofte, det kommer noen som poster på disse soppgruppene på Facebook, altså hvilken sopp dette? Og dette blir kanskje litt nyttevekst halvminuttet, men dette ikke en sopp I det hele tatt, selv om det kan ligne på sopper. Dette begelav. Så, ikke en sopp. Men igjen, pepperrøysopper, tre artige saker som vokste her ved siden av stien. Ganske gøy å finne, og det som sagt første gang I år. Nå begynner det å dukke opp en del røysopper. Det jo gøy. Her har vi funnet en liten fluesopp. Disse fnokkene på hatten jo ganske lett gjenkjennelige. Så her tenker man jo fluesopp ganske raskt. Og så det da, hvilken fluesopp det? Dette regner jeg med en grå fluesopp. Den har litt striper på ringen, og den rødner ikke. Og, det gikk en stykker også, ja. Ja, ja. Den rødner ikke, for du har jo da rødnende fluesopp som ganske lik den her. Men den rødner jo da, kraftig, der det sår og sånn I soppen. Det faktisk mulig å gjenkjenne alle fluesopper I Norge, kun på basis. Og det jo litt på grunnlag av den basisen her, at man også kan si at dette en grå fluesopp. Det finns en ganske fin Facebook-post. Som beskriver hvordan man gjenkjenner alle fluesopper basert på basis. Så den kan jeg linke I beskrivelsesfeltet eller noe. Uansett, grå fluesopp, det jo også en spiselig fluesopp, det. Og det høres jo kanskje litt rart ut for mange at, hei, spiselig fluesopp. Man blir jo liksom opplært til at fluesopper, det giftige greier man skal holde seg unna. Men vi har faktisk ganske mange spiselige fluesopper. Alle kamfluesopper, eller tidligere det som ble kalt ringløse fluesopper, jo spiselige. Da etter god varmebehandling, sånn som med den her, skal varmebehandles godt. Rødnende fluesopper spiselige, og ja. Det generelt ganske mange spiselige fluesopper. Dette nok da en grå fluesopp. Ser så vidt den har striper på ringen der. Og striper på ring, det det kun grå og rødnende fluesopp som har. Og den her kan jo være litt snarlik det som kalles for en panterfluesopp. Som da en veldig, veldig giftig sopp igjen. Så dette jo ikke noe sopp for nybegynnere. Men du viderekommen og dreven, så dette absolutt en matsopp. Å regne. Selv har jeg aldri smakt det. Men hadde jo vært spennende å prøve en gang. Her har vi en liten kremle. Og... Den fargen, den stilken, de skivene. Det ikke noe tvil om at dette en kremle I hvert fall. Beklager hvis det litt lyd her. Det ikke så langt unna veien nå. Denne har jeg smakt på nå. Og den var veldig, veldig skarp. Så hva dette kan være, det kan være ganske mange det her. Det en ganske liten kremle. Og... gulner bitte litt akkurat I kanten her og ser det så vidt så jeg snur kamera igjen kan du se at den bitte litt off-white her og der litt flekket jeg tenker egentlig en skarp frøkenkremle på den det bare sånn helhetlig inntrykk jeg har skarp frøkenkremle
Jeg er absolutt ikke sikker på det her, altså. Det kan jo også være det som heter liten bjørkekremle. Det er jo bjørketrær her. Om den er skarp eller ikke, det husker jeg faktisk ikke. Jeg har ikke med meg dette kremleheftet til Per Marstad nå. Hadde jeg hatt det, så hadde nok dette gått mye bedre. Jeg tror jeg sier enten liten bjørkekremle eller skarp frøkenkremle på den her. Litt usikker er jeg. Og disse små kremlene, det er veldig, veldig vanskelig å artsbestemme mange av de her, altså. Veldig, veldig mange like kremler, og vi har vel en 170-180 arter i Norge med kremler. Og veldig mange har jo da dette utseendet. Jeg har kommet til en liten gressplen i skogen her. Og her har vi da disse, som er litt sånn ødelagte sopper. Dette er da hvit sprøsopp. Og denne har jeg snakket om flere ganger før. Og hvit sprøsopp, den går jo i stykker bare du ser litt hardt på den. Den smuldrer jo bare helt opp. Se på deg. Så du trenger jo ikke å ta i så mye. Hvit sprøsopp, det er jo en spiselig sopp. Men om det er noe høydere, det vet jeg ikke helt. Det har jeg aldri smakt det selv. Det er en ganske vanlig sopp å finne nå på forsommeren. Hvit sprøsopp. Ser disse, den har litt sånn mørke skiver og mørkt sporepulver. Og det sprekker jo da ganske mye opp. Her borte så jeg noe annet. Jeg kan bare bli med her på kameraturen. Nede i gresset her så er det en... Rundt hele her så vokser jo da det i en, som kalles for en heksering. Eller en fairy ring, som det heter på engelsk. Og hekseringer, det har jeg snakket om i isfjell-videoen min, hvorfor disse dannes. Dette er bare en halv heksering, da. Det er jo da store ringer ned på plenen med sopp. Og denne soppen, det er da den her. Og dette er da en nelliksopp. Og nelliksoppen, det er en spiselig og god sopp, det. Det er denne lille kuppelen på hatten ofte. Litt fjernstilte skiver, ganske lyse. Og sånn gradert stilk, glatt stilk. Jeg har hørt en gang at nelliksopper, de kan utvikle litt blåsyre når du, med en gang du plukker dem, så den må tilberedes ganske raskt etter at du har plukket den. Hvis du har til hensikt å spise den, da. Det har ikke jeg i dag, men hvis jeg hadde hatt det, så hadde jeg hatt kurva full her. Aldri smakt nelliksopp heller, men mange sier at det er en ganske god sopp, faktisk. Og denne er jo da veldig kjent for å danne disse hekseringene. Som vi da ser her. Og hekseringer, det er jo da veldig kort fortalt, altså. Mycelet starter fra et sted og vokser utover fra et sentrum, og sopp vokser jo da i ytterkanten, ettersom mycelet som er under jorda, vokser utover. Og mycelet innerst dør jo. Og det er jo utallige myter rundt hekseringer. Man trodde jo at det var der heksene kalte opp djevelen og dansa rundt, og flere trodde at det har vært resultater etter lynnedslag. I moderne tid så er det jo sånne ufo-fantaster som tror at ufoer dannes, har jo landet inne i hekseringer. Det er derfor hekseringen er dannet. Det er jo da selvfølgelig bare tull, men det er jo artig at det kan danne litt sånne myter med disse hekseringene. Hvis du får en sånn på plenen din, så sliter du litt, for disse er ganske vanskelig å bli kvitt, altså. Så nelliksoppen, sånn som den her, den kan jo være litt generende hvis du får den. Det er ikke noe du ønsker å ha på plenen din. Det er det ikke. Da sier jeg takk for følge for denne gang også. Ja, det ble jo litt i dag også, gitt. Og ja, grønnkremle var jo en stor overraskelse, og dagens funn, vil jeg vel nesten påstå. Synd jeg ikke hadde med noe kurv eller noe nett eller noe sånt i dag, altså. Hadde gjort seg. Jeg savnet den kremlesmaken litt. Men det får bli neste gang. Eller, vi får se i morgen. Jeg skal ut på en ny tur igjen allerede i morgen, jeg.
Da skal jeg kjøre til Jeløya og gå litt der. Og videoen kommer jo da nærmere helgen. Så det blir jo gøy. Det er et ganske sopprikt og fint område. Ut på der. Og blir det for mange videoer, synes vi? Altså, nå kommer det jo nesten 2 uker her. Men jeg har jo savnet det her i løpet av vinteren. Og gått mange turer nå på våren. Og... Men altså, jeg finner jo noe nytt og spennende for hver gang allikevel. Og jeg har vel klokka inn på rundt 130-140 forskjellige arter. Nå fra mars til i dag. Og flere skal det bli. Jeg går jo da selvfølgelig og venter på at furuskogene som skal våkne. Det er jo det jeg synes er aller mest spennende. Men vi får se. Uansett, det var det for denne gang. Velkommen tilbake til Soppryket med en senere anledning.